og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg er Guro, og i dag er det mat på mandag, og vi skal lage pizzaboller. Innbakt pizza. Who knows? Kall det hva dere vil. Det du trenger er det du ville trengt hvis du skulle lage en vanlig pizza. Du trenger pizzabånd, litt pepperoni, stekt bacon, litt pølse, revet ost, pizzasaus og løk. Det første jeg skal gjøre er at jeg skal skjære ut rundinger av den pizzadeigen her, så da går jeg helt ut på kanten, sånn at jeg får plass til så mange som mulig, så trykker jeg ned. For å trykke ut rundingene, så kan du bruke en helt vanlig kopp med en litt stor åpning, eller så kan du bruke en litt stor pepperkakeform og bare presse ned, i hvert fall sånn, lage en litt mal på hvor du har lyst til å skjære, sånn at du slipper å gjøre alt for frihånd. Hvis du har lyst til å gjøre det, så selvfølgelig gjør det. Men når du har trykket ut så mange små bånder som du skal ha, så tar du en kniv og skjærer dem ut. Da begynner vi med pizzasaus. Tar vi på litt løk, litt bacon og pølse, og så avslutter vi med ost. Hvis du har lyst til å fylle de her litt mer, så lager du bare rundingene litt større, så får du plass til mer fyll også. Nå må vi lokke igjen, så da samler vi på en måte deigen opp sånn i bånd her. Og kniper igjen. Så legger jeg den på stekebrettet med skjøten ned. Og så er det bare å fylle de andre også. Det siste vi skal gjøre er at vi skal strø litt ost oppå selve bolla. Flater vi dem litt ut så ikke alt osten renner av. Så skal de inn i ovnen på 220 grader. Jeg gir beskjed hvor lenge de står inne på slutten. Pizzabollen vår fikk 15 minutter i ovnen, og nå lukter det fryktelig godt her, må jeg si. Jeg har på meg beskyttelse, fordi at dette kommer rett fra ovnen og er fryktelig varmt. Men jeg tenkte vi kunne dele igjen, bare for å se hvordan det blir. Dette er mega komplisert med votter på, men det får noe være. Ta-da! Pizzabolle. Dette er veldig kjekt sånn, bare å slenge matpakka på skolen eller på jobben. En sånn og litt frukt og grønnsaker, så er du jo sett for dagen. Det er fryktelig varmt, så jeg har ikke lyst til å smake. Men jeg vet jo at det er tradisjon. Så vi må jo, rett fremme. Ikke noe filmtriks her, nei, men blås. Man kan aldri blåse for mye. Pizzabolle. Tusen takk for at dere så på. Kom med forslag i kommentarene til andre ting man kan ha i pizzaboller. Vi setter veldig pris på det. Hvis dere har andre forslag til hva dere vil se på mat på mandag videoer, så legg også det igjen i en kommentar under. Abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer. Vi legger ut video hver mandag til fredag, pluss at vi vlogger hver dag, så dere får med dere hvordan hverdagen er også. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!